Ja, ich fahre in Eppelbach. Hola, wir haben Christine, das ist ein Hola. Hola. I dag er jeg med Martin fra 7 Days in Alaska. Woohoo! Er du sånn at du er klar nå? Nei. Når du ler, så kommer du til å le. Vi må prøve å slå Martin da. Ja, ja, ok. Vi skal utfordre deg med 20 kjappe. Et segment vi har her på kanalen, der vi går ut på er at jeg skal stille deg 20 kjappe spørsmål. Så får du bare svare på den kjappe smule. Jeg skal prøve å gjøre det. Yes. 3, 2, 1. T-skjorte eller singlet? T-skjorte. T-skjorte eller singlet? T-skjorte. Blond eller brunette? Brunette. Brunette. Strand eller fjell? Strand. Strand. Drømmedate? Backpacking. Paris. Simply Steve. 14. 14. Sean Mendes eller Ed Sheeran? Ed Sheeran. Ed Sheeran. Favorittlåt er kjøpt nå. Castle on Hill. Ja, det er kjøpt på det. Dette går dårlig. En av deres nye låter. Ja, vi kan ta med det hjelp. Ja. Mac'en eller Burger King? Burger King. Mac'en eller Burger King? Mac'en. Pizza eller kebab? Pizza, pizza. Pop eller rock? Ballpop. Julie Bergan eller Sara Larsson? Sara Larsson. Julie Bergan eller Sara Larsson? Sara Larsson. Insta eller Snap? Insta. Insta. Favorittemoji? Den med solbriller. Bachelor. Bad eller Nice Girls? Nice Girls. Nei. Nice Girls. LA eller New York? LA. LA. Favorittfarge? Rød. Blå. Apple eller Android? Android. Favorittyoutuber? Jalen og Jay. Favorittyoutuber? Bea og Tina. Britisk eller amerikansk aksang? Amerikansk. Kjendis crush? Hailey Baldwin. Og sist, kjendis crush? Astrid S. Kjære Close TV-seere, kjære Kristin og Martin. Ja? Vi har resultatet på hvem som gjorde 20 kjappe-runden best. Ja. Den ene fikk 57 sekunder, den andre fikk 54. Du har vunnet, din dust. 54 sekunder ble gjort av Martin. Så kom til vinn. Bra jobba! Egentlig sa jeg at jeg ikke kom til vinn. Og det var deilig. Han juksa. Det er ikke kult. Juksa jeg ikke, men jeg sa kanskje ting litt fort. Men jeg burde. Det som skal sies da, er at jeg svarte jo kanskje litt unfairly fort. Og det er kanskje ikke alle svaret hvis jeg hadde tenkt meg litt mer om jeg hadde svart sammen på. Så sånn i teorien, han svarte jo riktig på alt, på en måte. Så det skal jeg gi han. Men jeg tar den, jeg... Men det er vel 20 kjappe, det heter jo 20 kjappe for en grunn, gjør du ikke det? Ja, ja, juks, juks, juks. Kan det være tusen takk for at du har sett på alt? Tusen takk for at du så på. Vi er 7 Days in Alaska, hvis du ikke har kommet frem på meg nå. Ha det bra. Hola, vi er her med Kristin fra 7 Days in Alaska. Hola. Å, gud takk. Bra intro, bra intro. Dette er en kjempestart. Ja. Jeg er Tina Modelia, og jeg er Kristin. Ja. Ja. Wow. Ja, hei, hei. Og action. Og vi skal i dag få 20 kjappe segmenter. Ja, vi skal i dag 20 kjappe. Det er godt i mer i dag. Det er bra. Fint å leve i dag, altså. Ja, ikke sant? Til tross for å være... Neida, det går fint. Ja. Det er veldig deprimerende det der. Men jeg er ikke ganske klar for de 20 kjappe nå, altså. Det, jeg kjenner at det er syka meg hardt opp til det her, så det er viktig for meg at det går bra. Ja. Ok. Hva?